ser jævlig enn i frysmaktig, hva? Men det ser jo for for det. Det var ikke for det. Det ikke vil det koste for det. Og jeg har sin skimmer, og jeg har ikke for det for det. Så jeg har ikke for det. Men jeg har ikke for det. Det var nytt.